Kurt Gödel var en logiker, matematiker og filosof. Han regnes som en av de mest innflytelsesrike logikerne gjennom tidene. Gödel gav mange banebrytende bidrag til matematisk logikk, særlig innen mengdelære. Han blant annet kjent for et logisk bevis for Guds eksistens. Beviset vil jeg presentere i denne videoen. For å forstå beviset må vi først bli enige om hva vi mener med eksistens. Det finnes mange ulike måter å eksistere på. Finnes det enhjørninger? Jeg tror de fleste er enige i at enhjørninger finnes ikke i virkeligheten, men de finnes i fortellinger, myter og på bilder. De eksisterer som litterære skikkelser, men ikke som ekte fysiske vesener. Alle er enige at Gud eksisterer i fortellinger, myter og bilder. Det trenger vi ikke å bevise. Spørsmålet er om Gud finnes på ordentlig. Den innflytelsesrike tyske fysikeren Sabine Hossenfelder har en definisjon for eksistens. Now, as we discussed previously, scientists say that something exists if it is an element of a theory that is useful to explain observations. The Higgs boson exists in this very sense, and so do black holes and gravitational waves. Fann des Higgs bosoner før Peter Higgs har laget hans teori, og Atlas-detektoren fant bevis for at teorien stemmer? Jo, det fantes. Men vi visste ikke at det fantes. Det er forskjellen mellom epistemologi og ontologi. Naturvitenskapen kan fortelle oss om hva vi vet det finnes, fordi vi kan observere det. Men vitenskapshistorien viser også tydelig at det finnes mer enn det som vi så langt vet at det finnes. Jeg tror de fleste er enige i at hvis Gud finnes, så han ikke begrenset på den fysiske verden. Han ikke et vesen laget av protoner, nøytroner og elektroner, som fysikerne kan måle med sine instrumenter. Fysikken kan ikke bevise Guds eksistens. Men den kan heller ikke motbevise den. Og Sabine innrømmer det. On the other hand, if something is not useful to explain observations, as is the case with God, science does not say it does not exist. Instead, it doesn't say anything about whether it exists or not. It cannot say anything because science is about what is observable. Og matematikk? Hva kan matematikk fortelle oss om eksistens? Hva betyr det at noe eksisterer i matematikk? Eksisterer matematisk? Kan vi ikke oppfinne hva som helst i matematikken? Nei, det kan vi ikke. Jeg kan vise det med et eksempel. Finnes løsninger til disse to ligningene? Kvadratrot av minus 1 betyr det finnes et tall som ganget med seg selv er minus 1. Hvis jeg ganger et reelt tall med seg selv, så resultatet alltid større eller likt null. Alltid positiv. X kan altså ikke være et reelt tall. Girolamo Cardano var den første som brukte kvadratrota av et negativt tall i ei bok. I 1545 i boka Nummer 1 om den store kunsten eller algebra-reglene. Han forklarer regneoppskriften regula falsi med et eksempel. Del 10 i to deler slik at produktet av delene er 40. Det handler faktisk om å løse andre grads ligningene minus x i andre, pluss 10x minus 40 er lik 0. Han finner løsningen 5
plus eller minus kvadratrot av minus 15. Han mente det funket, men gir ikke mening. Det var Raphael Bombelli, som 27 år senere i hans bok Algebra brukte kvadratrot av minus 1 som et nytt tall, og forklarte hvordan man regner med dette tallet. I dag kaller vi tallet i, og alle matematikere er enige i at tallet finnes. Til og med Sabine Hossenfelder mener at tallet i finnes. Det kan dere se i denne videoen. Kan vi gjøre det samme med den andre likningen? 1 delt på 0 betyr at det finnes et tall som ganget med 0 er 1. Hvis jeg ganger et reelt tall med 0, er resultatet alltid 0. I kan altså ikke være et reelt tall. Noen mener at 1 delt på 0 er uendelig. Men det fungerer ikke. Hvis 1 delt på 0 er uendelig, så er uendelig ganger 0 likt 1. 0 ganger 1 er likt 0. Og 0 ganger 2 er også likt 0. Altså er 0 ganger 1 det samme som 0 ganger 2. Hvis jeg ganger begge sider med uendelig, får jeg uendelig ganger 0 ganger 1 er det samme som uendelig ganger 0 ganger 2. Hvis uendelig ganger 0 er likt 1, så følger 1 ganger 1 er det samme som 1 ganger 2. Altså 1 er likt 2. Det stemmer ikke. Og derfor kan det heller ikke stemme at uendelig er 1 delt på 0. Det finnes måter å håndtere uendelige tall på, men slik som her, som vi har prøvd det her, går det ikke. Uendelig finnes heller ikke i fysikken. Det forklarer Sabine i denne videoen. Poenget er, for å bevise matematisk at noe finnes, må det følge logisk av det som vi allerede vet, og ikke medføre selvmotsigelse. Gud er selvfølgelig ikke et tall, og heller ikke løsning til en matematisk likning. For å bevise Guds eksistens kan vi ikke bruke algebra. Vi må bruke logikk. Hensikten med denne videoen er å forklare hvordan Gödel har gjort det. Gödels bevis ser slik ut. Jeg vil først forklare symbolene. Det som ser ut som en omvendt V betyr og. Det er faktisk en omvendt V. V står for latinsk vel, som betyr eller. Pilen er en implikasjon, at et utsagn medfører et annet utsagn. Hvis A, så B. A medfører B. Et klassisk eksempel er, hvis Sokrates er et menneske, så er han dødelig. Doppelpiler er en ekvivalens. Hvis og bare hvis A, så B. De neste to symbolene er kvantorer. De angir om noe gjelder for alle eller bare noen. Det som ser ut som en åpenlig A er all kvantoren. Alle x har egenskapen A. Det som ser ut som en speilvendt E er eksistenskvantoren. Det finnes en x som har egenskapen A. De siste to symbolene tilhører modallogikken. Kvadratet angir at noe er nødvendig. Nødvendigvis sant. Og rommet angir at noe er mulig.
muligens sann. Men det trenger ikke å være nødvendig. For å fatte det logisk, matematisk, er det ikke nok å se bare på den virkelige verden. Det finnes mange forskjellige hypotetiske verdener som vi kan tenke oss. De er ikke ekte. De er bare tenkte muligheter hvordan verden kunne være. At noe er mulig, betyr at det gjelder i minst ett av disse tenkte verdene. Det er altså mulig å tenke seg at det er sånn. Det trenger ikke å være den virkelige verden. Og det trenger ikke å være ekte, være mulig, ganske ekte. Så det kan gjelde i bare en eller annen hypotetisk verden som vi kan tenke oss. At noe er nødvendig, derimot, betyr at det gjelder i alle mulige verdener. Uansett hvordan vi tenker oss verden, så må det være sann ifølge logikken. De andre symbolene forklarer jeg når vi bruker dem. Beviset består av definisjoner, aksiomer og teoremer. Det er tre definisjoner. Den første definerer Gud. Den andre var en essens, eller en essensiell egenskap er. Og den tredje var essensiell eksistens er. Jeg forklarer definisjonene når vi trenger dem. Det er fem aksiomer. Et aksiom er et utsagn som vi ikke kan bevise. Aksiomene burde være så selvinnlysende at alle kan godkjenne dem uten bevis. Det skal vi diskutere når vi forklarer aksiomene. Det er fire teoremer. Det er de utsagnene som Gödel beviser. Teorem 1, 2 og 3 er utsagn som vi trenger på veien. Teorem 4 er målet. Det sier det er nødvendig at det finnes en som er Gud. Nå kan vi begynne med aksiom 1. Fi er en egenskap. Gödel tydeliggjør at han tenker her på moralske egenskaper, som for eksempel trofast, barmhjertig og rettferdig. Gödel klassifiserer egenskapene. P er klassen av alle positive egenskaper. Hvis Phi er positiv, så er det en element i P. Dette uttrykket betyr at hvis individ X har egenskapen Phi, så har den også egenskapen Psi. Hvis det gjelder for alle X, kan vi si at Psi medfører Phi. Og hvis det nødvendigvis er slik, gjelder det i alle universene. Aksiom 1 er en implikasjon. Det påstår hvis en positiv egenskap nødvendigvis medfører en annen egenskap, så er denne andre egenskapen også positiv. For eksempel står det i Salme 116, vers 5. Herren er nådig og rettferdig. Ja, vår Gud er barmhjertig. Det ser ut som om det å være nådig medfører det å være barmhjertig. Hvis det er positivt å være nådig, og det å være nådig medfører nødvendigvis barmhjertighet, så er barmhjertighet også en positiv egenskap. Jeg synes det er selvinnlysende. Hvis en egenskap Phi nødvendigvis medfører en egenskap som ikke er positiv,
så vi heller ikke virkelig positiv. Av axiom 1 følger direkte et teorem som Gödel ikke har skrevet ned. Kanskje fordi det er selvfølgelig. X kan bare ha egenskapen phi hvis X finnes. At X har egenskapen phi medfører nødvendigvis at X er. Og da følger av axiom 1 at det å være er en positiv egenskap. Jeg kaller det teorem 0. Axiom 2 påstår hvis og bare hvis det å ikke ha egenskapen phi er positiv, så er phi ikke en positiv egenskap. For eksempel, hvis det å ikke være hatefylt er positiv, så er det å være hatefylt ikke positiv. Jeg håper alle kan være enige i det. Og omvendt, hvis en egenskap ikke er positiv, så er det positiv å ikke ha denne egenskapen. For eksempel, hvis det å være selfisk ikke er positiv, så er det positiv å ikke være selfisk. Det dreier seg som sagt om moralske egenskaper. Axiomet påstår liksom at det er godt å ikke være slem, og ikke godt å være slem. På en måte gjengir axiom 1 og 2 det som Jesus sier i Matteus evangelium kapittel 7. Det står det i vers 17 og 18. Slik bærer hvert godt tre god frukt, men et dårlig tre bærer dårlig frukt. Det er axiom 1. Og et godt tre kan ikke bære dårlig frukt, og et dårlig tre kan heller ikke bære god frukt. Det er axiom 2. Både Jesus og axiomene dreier seg om mennesker og, ikke, og deres moralske egenskaper, ikke om tre engler. Ok, teorem 1 påstår hvis phi er en positiv egenskap, så er det mulig at det finnes noen som har denne egenskapen. Det kan vi faktisk bevise. Vi antar at teorem 1 ikke gjelder. Så vil vi se at det medfører selvmotsigelse. Hvis teorem 1 ikke gjelder, så er det ikke mulig at det finnes noen med en positiv egenskap. En generell logisk regel sier hvis det er ikke mulig at noen har egenskapen phi, så er det nødvendig at ingen har denne egenskapen. Det følger altså hvis phi er positiv, så gjelder nødvendigvis for alle x at de ikke har egenskapen phi. Det vil si, de x som har egenskapen phi finnes ikke. De er ikke med i universet. Ikke med i noen som helst tenkt verden. Hvis vi antar at X har egenskapen phi, så følger nødvendigvis at X ikke er. Nå kan vi bruke axiom 1. Den sier hvis en positiv egenskap nødvendigvis medfører en annen egenskap, så er denne andre egenskapen også positiv. Så hvis X har egenskapen phi, og den nødvendigvis medfører at X ikke er, så følger at det å ikke være er en positiv egenskap. Men axiom 2 forteller oss hvis det å ikke være er en positiv egenskap,
så det å være ikke en positiv egenskap. På den andre siden har vi allerede vist teorien 0. Det å være en positiv egenskap. Vi har altså vist hvis teorem 1 ikke gjelder, så det å være en positiv egenskap og samtidig ikke en positiv egenskap. Det en selvmotsigelse. Det går ikke an at et utsagn og det motsatte av utsagnet sant. Derfor må antakelsen være feil. Det betyr at teorem 1 må være sann. Og det har vi nettopp bevist. Quod erat demonstrandum. Nå kan vi definere hva det betyr å være som Gud. Det å være som Gud er ekvivalent med det å ha alle og bare positive egenskaper. Hvis og bare hvis X er som Gud, så gjelder for alle positive egenskaper at X har dem. Er du enig at vi kan definere Gud på denne måten? At Gud er god? Gud er god. Det finnes svært mange bibelvers som bekrefter det. For eksempel Salme 100. Salme 100, vers 5. For Herren er god. Hans godhet varer evig, fra slekt til slekt. Være hans trofasthet. Legg merke til at vi ikke har sagt hva disse positive egenskapene til Gud er. Jo, vi har nevnt noen som det kunne være trofast og nådig og barmhjertig og så videre. Men i matematikken trenger vi egentlig ikke å si noe mer om hva disse egenskapene er. Det er tilstrekkelig at positive egenskaper kan bare medføre positive egenskaper, og at det motsatte av en positiv egenskap ikke kan være positiv. En ting til må vi si om det å være som Gud. Det gjør vi med aksjom 3. Aksjom 3 er ganske enkelt. Det å være som Gud er en positiv egenskap. Det er selvinnlysende, synes jeg. Det å ha alle positive egenskaper og bare positive egenskaper er i seg selv en positiv egenskap. Er du ikke enig? Teorem 2 påstår at det er mulig at det finnes Gud. Leibniz måtte ta det som forutsetning. Gödel klarte å bevise det. Vi må bare kombinere teorem 1 med aksjom 3. For hver positiv egenskap er det mulig at noen har den. Det å være Gud er en positiv egenskap. Det gjelder altså også denne egenskapen at det er mulig at noen har den. Quod erat demonstrandum. At det er mulig at det finnes Gud betyr ikke at han finnes i vårt univers. Så langt har vi bare vist at det finnes minst et hypotetisk univers der det finnes noen som er som Gud. Vi er langt fra å være ferdige. Først trenger vi en definisjon til. Definisjon 2 forteller hva en essens er. Phi er essensen av X hvis phi er en egenskap som X har, og for alle andre egenskaper som X har gjelder at de følger nødvendigvis av phi.
Det er ikke så lett å finne et eksempel for hva en essens er. Det er et ganske abstrakt begrep. Det eneste eksempelet som jeg har funnet er fra matematikken. Essensen av en trekant er det å ha trekanter. Alle andre egenskaper som trekanter har følger av det. For eksempel, vinkelsummen er 180 grader. Summen av to sidelengder i en trekant er alltid større enn lengden av den tredje sida. De tre normalene som går gjennom midtpunktet til hver av sidekantene møtes i et punkt som er senteret til omsirkelen. Medianene møtes i tyngdepunktet. Normalene fra hjørnet til motstående sidekant møtes i det såkalte ortosenteret. De vinkelhalvierende møtes i et punkt som er senteret til innsirkelen, og mange andre egenskaper. Legg merke til at dette gjelder ikke konkrete egenskaper. At denne spesielle trekanten er 70 cm bred, følger ikke. Hver trekant kan ha en annen bredde. Bare det abstrakte begrepet trekant har en essensiell egenskap. Før vi kan bevise det neste teoremet, trenger vi et aksiom til. Aksiom 4 sier, hvis en egenskap er positiv, så er den nødvendigvis positiv. Det betyr at positivitet er noe objektivt. Hvis en egenskap er positiv i en verden som vi kan tenke oss, så er denne egenskapen positiv i alle verdener. For eksempel hvis det å være nådig er positiv, så kan vi ikke tenke oss en verden der det ikke er positivt å være nådig. Er du enig? Det medfører forresten ikke at denne egenskapen nødvendigvis finnes. Vi kan tenke oss en verden uten nåde, men ikke en verden der nåde er noe negativt. Teorem 3 påstår at det å være som Gud er en essensiell egenskap, er essensen til Gud. Med andre ord, hvis det finnes noen som er som Gud, så er det essensielt for ham å være Gud. Det vil si alle egenskapene som Gud har, følger av det å være Gud. Det er nemlig det som definisjon 2 sier. For å bevise at det å være Gud er en essensiell egenskap, må vi altså vise at alle egenskaper som Gud har, følger av det å være Gud. Er disse egenskapene positive? For å bevise det antar vi at de ikke er positive. Aksiom 2 forteller oss, hvis egenskapen psi ikke er positiv, så er det positiv å ikke ha denne egenskapen. Ifølge definisjon 1 har Gud alle positive egenskaper og bare positive egenskaper. Han har altså ikke egenskapen psi. Det er en motsetning til det at psi skal være en egenskap som Gud har. Antakelsen må altså være feil. Det vil si, hvis X er som Gud, så er alle egenskapene til X positive. Nå bruker vi aksiom 3. Hvis egenskapen psi er positiv, så er den nødvendigvis positiv. Definisjon 1 sier, som sagt, at Gud har alle positive egenskaper. Det betyr, hvis psi er positiv,
så gjelder for alle i som er som Gud, at de har denne egenskapen. Siden psi er nødvendigvis positiv, så er det nødvendig at det å være Gud medfører egenskapen psi. Og det betyr at det å være Gud er en essensiell egenskap. Det er essensen av det å være Gud. Så har vi beviset teorem 3. Quod erat demonstrandum. Definisjon 3 definerer egenskapen essensiell eksistens. Vi definerer at X eksisterer essensiell hvis og bare hvis for alle egenskapene Phi gjelder hvis Phi er essensen av X, så finnes nødvendigvis noen som har denne egenskapen. Denne definisjonen høres unødvendig komplisert ut. Kan vi ikke bare definere nødvendig eksistens? At det er noe som finnes nødvendigvis? Nei, eksistenskvantoren kan ikke stå alene. Vi kan ikke si X finnes. Hva er X da? Vi kan bare si det finnes en X med en viss egenskap, Phi. Og hva slags egenskap skal den ha? Den skal være en essensiell egenskap. Det er en ganske sterk definisjon. For at noe eksisterer essensiell, er det ikke nok at det nødvendigvis finnes. Den nødvendige eksistensen må i tillegg følge av essensen, av en essensiell egenskap. Axiom 5 sier at essensiell eksistens er en positiv egenskap. Det er egentlig rart at vi ikke kan bevise det. Vi har jo allerede vist at eksistens er en positiv egenskap. Essensiell eksistens er vel enda bedre. Det er det i alle fall ikke vanskelig å tro at essensiell eksistens er positiv. Nå skjønner dere kanskje allerede hva vi gjør nå. Hvis essensiell eksistens er en positiv egenskap, og Gud har alle positive egenskaper, så har han også denne egenskapen. Så det er essensiell for Gud å eksistere. Formelt fungerer beviset slik. Teorem 4 påstår at det nødvendigvis finnes noen som er som Gud. For å bevise det tar vi aksjon 5 og definisjon 1. Det følger, hvis det finnes Gud, så eksisterer han essensiell. Det betyr ifølge definisjon 3, for hver essensiell egenskap som Gud har, finnes nødvendigvis noen som har denne egenskapen. Ifølge teorem 3 er det å være som Gud en essensiell egenskap. Det følger altså, hvis det finnes Gud, så finnes nødvendigvis noen som er Gud. Litt mer presis. Hvis det finnes noen som er som Gud i minst en hypotetisk verden, så finnes i alle verdener nødvendigvis en som er Gud. Med andre ord, hvis det er mulig at det finnes Gud, så finnes han nødvendigvis. Vi har allerede beviset teorem 2, som viser at det er mulig at det finnes Gud. Og da har vi bevist teorem 4. Gud finnes nødvendigvis.
Quod erat demonstrant. Tvinger matematikken deg til å tro på Gud? Nei. Hvis du ikke synes at aksiomene er sanne, har beviset ingen betydning for deg. Men hvis du tror at det finnes egenskaper som er objektivt positive, og at det er positivt og bare har positive egenskaper, så er det en logisk konsekvens at Gud finnes. Noen mener at det er ufornuftig, irrasjonell, å tro på Gud. Nei, det er det ikke. Det er logisk å tro på Gud. Slik som Paulus sier i Romerbrevet. Kapittel 1, vers 19 og 20. Det en kan vite om Gud ligger åpent for dem, for Gud har åpenbart det for dem. Blant annet i matematikken, ikke sant? Helt siden verdens skapelse har hans usynlige egenskaper, disse egenskapene som beviser handler om, helt siden verdens skapelse har hans usynlige egenskaper vært klart synlige. Både hans evige kraft og hans guddommelighet. Disse kan kjennes av de gjerninger som er gjort. Slik er de uten unnskyldning. Amen.